Jon Fosse, påskjønt og anerkjent Forfatter siden 83, kvalitetsbevisst og konsekvent Norges største dramatiker, bare slått av Ibsen Skrevet hele 50 verk, prislista kjempestark Hunde dobla prisen, Gyllendal prisen Aske Haug prisen Mannen kan å skrive, ikke grunn til å tvile Jeg skriver hele livet Jeg synes det på tide at vi lærer om kjeniet Stykket han som spilte fra Malawi til Japan Fra Kuba til England, interkontinentalt navn Bor i samme bolig som vår kjære Vergeland Grotten i Slottsparken bygd for kunstnere som han Han en nynorskens mann som viser at i hans dikt Fargerik språk og fri form typisk for hans lyrik Skriv om tanker rundt døren, knytta det opp mot utsikt Fra diktsamling av stein til stein med 39 dikt Dikta om det meste, haust av knallgod kritikk Modernistisk, minimalistisk, kort og konsist Sette press på leseren, mindre mer på et vis Så les noe fra Fosse, en av de store i vår tid